Hei! Så bra at du sitter der og ser på Safaribarnet-TV. Og her sitter jeg! Ja, vet du hva? Det var så mange som har savnet deg, for at du har vært der, men du har jo ikke sagt noe. Nei, jeg savnet meg, jeg også. Du har savnet deg, du også. Nå har Eva fått fri! Ja, det var jo greit at Eva fikk litt fri, ja. Ja. Koselig at du er med live, altså, Arne. Du, Arne... Du har vel laget Arne-TV i dag også, har du ikke det? Ikke da, kanskje det. Ja, du, jeg gleder meg så til å se Arne-TV. Du, hva er det du skal gjøre for deg i Arne-TV i dag? Da? Bare tulle! Bare tulle? Skal du ikke si noe ordentlig? Jo, Helge gjør det. Er det bare Helge som sier noe ordentlig? Han snakker om to sønner sånn. En som sier nei, og en som sier ja. Oi, det høres spennende ut. Vet du hva, Arne? Jeg tror at vi skal se den fortellingen nå, ja. Arne-TV? Ja, nei, men vi skal se fortellingen om de to sønnene. Har du lyst til det? Har du en? Ja, vi har den fortellingen, og den skal du få se nå. De to sønnene, vær så god. De to sønnene. Her ser du en mann. Han har epler i hagen sin. Eplene er røde og fine. Det er snart tid for å høste dem. Mannen har to sønner hjemme. Håkon og Mats. Håkon, kan du hjelpe meg å plukke epler? Sa pappaen til Håkon. Nei, jeg har så mye å gjøre. Mats, ropte pappaen. Kan du hjelpe meg å plukke epler? Sa han. Ja, det skal jeg gjøre, sa Mats. Jeg kommer så snart jeg har fått med støvlene. Håkon angret seg. Han gikk ut i hagen og begynte å plukke epler. Som du ser, har han allerede fylt en kurv. Deppen til. Håkon? Hå, flott, sa pappaen. Du kom jo likevel. Her er en ny kurv, og dette skal jammen meg gå fort. Håkon og pappa jobbet sammen til alle eplene var plukket. Men hvor var det blitt av Mats? Han gadd ikke komme, selv om han hadde lovt det. Mats? Hvem tror du gjorde det rette? Håkon? Eller Mats? Jesus sier, det vi gjør er viktigere enn det vi sier. Det var de to sønnene, og det skal vi få høre mer om senere i dag i Arne-TV. Åh, det gleder jeg meg til, Arne. Ja, akkurat det jeg snakket om. Ja, nemlig. Og da får vi se det litt senere. Men du, Synnøve, det skal jo skje noe mer i dag. Det skal skje masse i dag. Ja, det er jo kjempespennende å høre hva som skal skje i dag. Hva er det vi skal gjøre i dag? Vi skal lage mat, som vanlig. Og i dag skal vi lage to forskjellige retter. Nemlig. Vi skal prøve å lage middag og dessert på veldig kort tid, så det gleder jeg meg til. Og så Helge, han er jo på verkstedet, og Josefine, jeg har sett pappa ha øvd seg litt, det var mye rart. Ja. Hva er det han skal gjøre for noe egentlig? Noe eksperiment, eller? Ikke si det! Nei. Åh, vi får ikke lov å si det. Det blir mye gris, hvertfall. Ja, jeg tror det blir ganske mye gris, og mye tøys og tull. Det er ikke lov! Du... Vi må jo gå videre og se på dagens tema. Og i dag er vi så heldige, skjønner du, at Nora Helene, hun skal fortelle oss dagens tema. Så over til Nora Helene. Dagens tema er skapt til å ære Gud.
takk, Nora og Helene. Og Nora og Helene, hun kommer og sammen med oss litt senere i dag. Du, hva er det å være skapt til å ære Gud da, Synnøve? Det synes jeg var vanskelig. Det et veldig vanskelig spørsmål. Ja, jeg tror vi skal høre litt mer om det i dag, men ære Gud, Helge, hva er det? Skal jeg svare på det? Ja. Jeg har jo sluttet på skolen, ja. Ja, men du jo prest, da. Åja. Ja. Ja. Nei, men si det da. Ære Gud, det nok å ha respekt for ens. Hvis du veldig glad i han, så har du respekt for han. Du snakker pent om den du vil ære. Og så... Ja, vi skal få høre mer da. Jeg tror vi skal snakke om det i hele barne-TV. Ja. Hele tiden! Nesten, tror jeg. Mere Margrethe, har du noe du vil ha sagt om det? Ære Gud? Det som å lovprise. Ja, det kan vi si. Nå skal vi høre noen andre som har snakket om det. Og det Silje som ute i skibakken og koser seg. Har med seg to andre, og hun spør om det å ære Gud over til Silje. Hei, nå vi på toppen av slalombakken i Kongsberg. Jeg heter Alexander. Og jeg heter Silje. Slalombakken, og nå skal vi snakke litt om det å ære Gud. Og Alexander, hva betyr egentlig det å ære Gud? Jeg vet kanskje ikke hva det betyr, men jeg tror i hvert fall det å ære Gud handler om å bare det å være menneske. Gjøre det en god på. For eksempel... Ja, jeg synes det kjempegøy å spille trommel, da, for eksempel. Det er å ære Gud. Martina, hvordan ærer du Gud i hverdagen din? Jeg ber til ham, og jeg synger lovsanger til ham. Så bra. Det handler mye om det, altså å gjøre det man god på, og bruke det Gud har skapt oss til, de talentene Gud har skapt oss med, og bruke det til hans ære. Da kan alt det vi sier og gjør faktisk være ære til Gud. Da går vi tilbake til studio. Det så litt kult ut da. Hæ? Tenk om vi kan ære Gud ved å bruke kroppen og gå på slalom og snowboard. Nora Helene, er du litt sånn redd når vi på verkstedet her nå? Nei, fordi det skjer ikke noe skummelt når vi på verkstedet. Vi gjør bare morsomme ting. Men du vet ikke helt hva vi skal gjøre nå. Fordi jeg har vært litt sånn Jeg synes det skulle være litt sånn hemmelig dag. For det ikke helt sikkert, tenkte jeg, at jeg fikk lov til å gjøre det. Men jeg hadde så lyst i dag til å gjøre noe som jeg synes var gøy, og som jeg husker fra da jeg var liten. Skal jeg si det? Er du spent? Jeg har lyst til å lage en vulkan. Er du redd nå? Ikke ennå? Oi, nei. Du tøff, altså, Nora-Helene. Å være vulkaner og sånn, det jo farlig. Ordentlige vulkaner. Men hvis vi lager noe hjemme som ligner på vulkan, så det sikkert ikke så farlig. Nei. Skjønner, jeg husker da jeg var liten.
at hvis vi brukte noe sånn, som heter vørterøl. Det jo sånn øl med uten alkohol og sånn, men med sånn jern i. Og det så sunt. Så høres det godt ut å drikke noe med jern i. Ja, ok. Men det blir du i hvert fall veldig sterk av da. Men jeg husker at jeg har bare sånne brødre, og vi fant på litt mye tull noen ganger. Men da husket jeg at vi tok sånn vørterøl, og så putta vi sukker oppi. Og det ble litt morsomt da. Da tenkte jeg vi skulle prøve å se hvordan det gikk. Det så mange år siden jeg gjorde det. Skal vi se om vi klarer å lage en vulkan av det? Hvor mange sukkerbiter tror du vi skal putte opp, ja? Holder det med 5? Ja, for det fem år. Du, vi prøver. Skal vi se hva som skjer. Ja. Du klar? Åh, det blir spennende, altså. Jeg tror vi må ha... Oi! Og det ble jo en søt vulkan. Det kom noe opp, hvertfall. Det ser ikke så farlig ut. Nei. Det var jo nesten... Det var nesten sånn at det ble litt kjedelig, synes jeg. Du, jeg tror vi må prøve noe annet. Ja, du ikke enig i det? Det ble litt sånn... Kanskje det ble sånn der babyvulkan? Ja, fordi sånn er liksom som... Det lurt hvis du tar en sånn annen kol, så blir det... Og det en tom oppi som du har vist, så bare... Sånn. Du, vet du hva? Jeg har med en sånn der cola her, jeg. Den var litt større. Jeg tenkte kanskje en større flaske blir større vulkan. Jeg bare for sikkerhets skyld, liksom, så tok jeg med... For jeg husker ikke helt hvordan det ble med sånn... Skal vi se om det blir sånn... Jeg vet ikke helt. Dette her har jeg faktisk ikke helt sånn... Men jeg har hørt at det sånn... Det sånn hvit mentos. Kan jeg få ta opp i? Ja, vet du hva? Jeg tror vi skal ta opp i 2. Skal vi putte opp i 1 hver? Og så putter vi opp i, og så løper vi. Ja! Wow! Så du det, eller? Det ble en vulkan! Men... Dette må du nesten ikke si til noen, altså. Vi kan ikke gjøre sånt inne. Hæ? Neste gang jeg skal prøve dette her, så tror jeg skal prøve det ute. Tror du den smaker noe godt nå? Nei. Jeg tror ikke det. Vet du hva? Det et annet laboratorium som driver med noe annet enn å grise. Og det de som snakker om det oss, at Gud skapte oss. Og de finner ikke på grisete ting, tror jeg. Men i dag så skal de snakke om vi er skapt til å ære Gud. Og vi kan jo se litt på dem nå. Vi skal se over til laboratoriet. Og velkommen tilbake til labben og serien Hvordan er jeg her? Sist gang så lærte vi om at Gud han hadde en plan når han skapte oss. Du og jeg og Ingen og Elise alle sammen var nøye planlagt. I dag så skal vi prate litt om hva det vil si å ære Gud. Og hvordan vi kan ære Gud med livene våre. Så hvis dere følger med nå, så tror jeg at vi skal klare å finne ut av dette her sammen. Gud. Og i Bibelen der kan vi lese om flere som æret Gud med livene sine. En av disse var en mann som het kong Asa.
Da kom Asa levde, var det mange konger og dronninger som styrte hvert sitt folk. Det står i Bibelen at kong Asa, han gjorde det som var rett og godt i Herrens øyne. Han levde slik Gud ville at han skulle leve. Når han stod overfor valg, da spurte han Gud om råd. Det står at Gud hjalp kong Asa med å styre landet hans. Kong Asa, han tok til og med vekk makten til farmoren, som var dronningen i landet, fordi hun ikke levde livet sitt slik som Gud ville. Nesten hele livet levde kong Asa etter Guds plan, helt til han ble gammel. Da står det at han sluttet å høre på Gud. Og vet du hva som skjedde da? Jo, kong Asa fikk det ikke bra. Han gjorde en skikkelig dårlig jobb som konge, og det gikk jo utover alle i landet hans. Kong Asa æret Gud i begynnelsen av livet sitt, men ikke slutten. Men vi er faktisk skapt til å ære Gud hele livet, og det er det vi vil at du skal se nå. Bra, Ingen og Lise. Kjempeflott jobba med Hva er det jeg skal se? Har dere hørt på maken? Kong Asa, han æra Gud nesten hele livet sitt. Men når han ble eldre, da ville kong Asa gjøre akkurat sånn som han selv ville. Og sånn er det litt med oss mennesker noen ganger også, fordi vi har på en måte opp i hodet plass til å ha Gud der. Og så blir vi litt eldre, og så har vi lyst på et fint hus, og så tar det litt plass. Og så har vi lyst på en kjempebra jobb, og så tar det litt plass i hodet, og så skal vi ha familie, og så skal vi ha venner, og så skal vi ha PlayStation 2. Og så tar det så mye plass i hodet at det blir mindre og mindre plass til Gud. Folkens. Gud skapte oss mennesker slik at vi skal kunne være sammen. Det hørte vi sist gang. Og Gud vil at vi skal ære han når vi lever. Og hvordan skal jeg kunne ære Gud? Jeg kan synge litt, og så kan jeg danse litt. Eller skal jeg gjøre det når jeg spiller fotball? Hvordan er det jeg kan ære Gud med livet mitt? Og da tror vi at hvis vi tar med Gud i de tingene vi gjør. Du, er du glad i å danse, du, Nora? Er du glad i å danse, Nora? Ja. Ja. For man kan jo danse med å ære Gud også danse. Ja. Nå skal vi møte mange jenter som danser, som er veldig glad i å danse sammen. Og da sier vi bare over til DM-sangen. Gøyest av alt.
Svette, da er vi klare til å lage litt mat, og nå er Nora Helene med oss også. Det er litt gøy. I dag så skal vi lage en fiskegryte. Og fisk, det er veldig bra, og vi skal, ja, hakke litt løk her, Josefine. Er du klar med hvitløken? Det kan vi ha, vet du, for da gråter vi ikke så fælt. Sofine, hakke masse hvitløk. Greit. Og Nora Helene, kan du tømme opp her? Vi skal ha spinat. Greier du å tømme dem opp så? Alle. Ja, tømme der. Og det her er jo spinat som er frossen, da. Så da der er de spinaten ser jo ikke sånn ut. Sånn. Da har vi det. Og så skal vi ha noe tomat oppi. Og da har vi juksa, da. Det har vi. Vi har bare tatt noen bokser med ferdig hakka tomat. Så Josefine, hvis du tømmer den oppi der borte nå. Jeg liker ikke tomat. Eller løk. Nei, vi har ikke løk da. Vi har litt hvitløk. Vi tok bort løken, vi. For vi vet det er så mange som ikke er så glad i løk. Men hvitløk må det være litt, da. Så det blir god smak. Ok, en boks med tomater oppi. Josefine, er du klar til en til? Ok, og så må vi skru på plata, da. For ja. Det må jo koke litt. Okay. Hvor mye vil du ha plata på? Ja, vi kan sette den på 4, tror jeg. Dette er en kjemperask og god middag. Og den oppskriften, den finner dere på nettstedet vårt. Og her er fisk. Deilig fisk, og vi har jo ikke vært og fisket selv, da. Nei. Så, Josefine, er du ferdig med løken? Ja, vi kan si det. Da må vi ta løk oppi. Oi. Det var litt lite løk. Nora Helene, har du lyst til å ta løken oppi? Eller hvitløken oppi? Da må du gå ned av stolen din, da. Og så går du, og så, oi, og så går du ned og så putter du det oppi kjellen. Kan du gjøre det? Nei, den kjellen her, den kan du putte oppi. Putter du all hvitløken oppi der? Gjør det? Så bra. Så bruker du en kjent til å gjøre sånn. Ja. Og så må vi ha litt gulrøtter. Sender du den til Nora Helene, så kan hun ta oppi gulrøtter. Det blir så godt, jeg gleder meg. Trenger du mer gulrøtter? Ja, vi tror vi får ta dette her, ja. Skal du helle oppi det? Okay. Da er det gulrøtter oppi. Og så kan du egentlig bare bruke hendene til den. Og så må vi skjære mer, men nå har vi i hvert fall begynt. Og så kan du røre litt, Nora Helene. Bare sett denne. Ja, røre litt sammen. Ah, så bra. Disse må jo koke litt, da, for de er liksom frosne. Og spinat. Har du smakt spinat før, Nora Helene? Alt sammen. Har du smakt det før, Nora Helene? Skal jeg bare helle? Så rører du. Vet du hva? Når jeg var liten, så var det en tegneseriefigur som heter Skipperen. Og han sa... Har du sett den? Ja, og da blir man veldig sterk hvis man spiser spinat, sier han. Og jeg tror egentlig det, at man blir litt sterk, men ikke med en gang. For spinat, det er veldig sunt også. Det, jeg synes det er godt, godt med sånn et slags krydde på, ja. Ja, skal vi ta og se, dele opp fisken litt også. Nå må det koke litt først. Hvordan skal jeg dele den opp da? Du kan dele den opp i sånn 3-4 biter, så vi får store. Vil du prøve å skjære litt fisk? Ja. Må vi være forsiktige med kniver og sånn da? Det er litt viktig. Sånn. Sånne, eller skal jeg dele sånn? Nei, den er fin. Du kan godt dele på midten, og legger du den i der? Dele på midten da, kanskje. Sånn. Og den var veldig kald. Det var skikkelig kald. Skal jeg holde for deg? Se her. Ja. Skal vi gjøre sånn? Så skjærer vi sammen. Man kan samarbeide, vet du, voksen og barn. Skal jeg putte det rett opp på kjellen? Nei, den skal vi vente litt grann med. Legger den her da. Sånn. Eller kan jeg legge på kjellen der? Åh, Nora, du er... Helene, du er så flink. Også. Se her. Nå har vi ordnet ferdig en bit. Skal vi ta en til? Ja. Vi tar en fiskebit, for det er jo litt frostig, men ditt tiner veldig fort. Åh, oh, og så er det ikke bein. Det er bra. Ja, ja. Så klart. Skal vi ta en til? Ja. Var det gøy? Ja, veldig. Ja. Veldig gøy, kan du se. Dette her må du prøve, altså. For dette her er så gøy å lage mat sammen. Og dette er veldig enkelt, sånn. Da stopper vi litt. Sånn. Og... Du kan jo bare holde og jeg skjære, da. Ja, det kan. Vi kan fortsette å skjære litt, grann. Eller vi... den... Ja. Sånn. Da tror jeg at vi må ha litt salt og litt grann pepper oppi, for ellers så smaker det ikke så mye. Nei, ikke enda. Det skal stå litt. Det skal stå litt, men vi er nødt til å ha litt salt. Så vi skal få gulrøtter her. Ja, litt mer gulrøtter. Og så hvis du tar 2 teskjeer salt, Josefine, rører du, Nora, og så tar Josefine 2 teskjeer salt. Og så må vi ha litt pepper, da. Er det en? Er dere klare? Snart. Sånn? Ja. En. Og...
To. Og så litt pepper. Ja. Og den, den må passe på så ikke kommer masse pepper da. Da blir den kjempesterk. Ja, ta den du. Ta og dryss litt du. Så kan vi smake litt mer til etterpå. Sånn ser vi. Ja. Ok, så begynner vi å bli ferdige. Snart. Ja, det ser sånn ut. Ja, da skal... Spinaten. Den er litt hard ennå. Ok, da må vi kokulere litt mer med fisken vår. Og Nora-Helene, kom opp. Vi må skjære resten av fisken. Og mens vi skal gjøre det... Du også skjærer jeg. Ja, og vi gjør det sammen. Mens vi skjærer resten av fisken, Nora-Helene, så lurer jeg på Josefine. Du har fått lov til å lage nyheter igjen. Jeg vil ikke holde. Du skjærer? Ok, må ikke skjære meg også? Neida. Jeg tror vi bare sier det. Over til nyhetene. Velkommen til Safari-nyhetene. I Safari snakker vi om at Gud har skapt alt og alle. Før i Safari-nyhetene har vi snakket om at ingen snøfnugg er like selv om det er så mange at ingen kan telle dem. Sånn er det også med menneskene. Det finnes over 6 milliarder mennesker på jorden. Likevel er ingen like. Ikke utenpå eller inni. Heller ingen dyr er helt like selv om de kanskje ser like ut. Og så finnes det utrolig mange forskjellige typer dyr. Insekter finnes det så mange forskjellige typer av at vi enda ikke har funnet alle sammen. Det er mange insekter vi ikke vet om enda. Gud er utrolig flink. Han må ha en fantastisk fantasi. Dagens vits. To krokodiller satt og snakket sammen. Så sa den ene, broren min er mye ute og reiser. Er han handelsmann, spurte den andre. Nei, han er en håndveske. Nå er det flott skiføre. Hvis du kanskje ikke synes det er så morsomt å gå på ski, så finnes det et godt tips. Du må ha gode ski for å synes at det skal være gøy. Få hjelp til å finne ski som passer deg, og få hjelp til å smøre skiene dine godt så de ikke blir glatte. Da blir du fortere flink, og det er mye mer morsomt. Dagens bibelord. I Salmens bok i Bibelen står det, Herren er min hyrde, jeg mangler ingenting. Nå er nyheten slutt, tusen takk for meg. Ja, tenk vi greide det altså. Du, det var bra å se nyheten med Josefine igjen. Kjempekoselig. Vi skynder oss å lage mat i dag. Nå driver fiskegryta vår og koker, Nora-Helene. Mm. Og du har fått en mikrofon. Så nå kan alle høre hva du sier. Det er bra. Vi skal lage verdens beste blåbærdessert. Den er supergod. Og vi har begynt å juksa litt da, på forhånd. Jeg og Grete har begynt å ta litt blåbær opp igjen nå, Nora-Helene. Så skal du, hvis jeg har begynt å smelte litt, så skal jeg holde mikrofonen din. Ja. Eller du holder den selv, kanskje? Og så skal vi åpne, jeg tror vi legger den ned, så kan du åpne litt poser. Skal vi legge den forsiktig der? Og den kan du åpne. Klipper vi litt. Og så kan du gi den til deg, Margrethe, så kan hun helle blåbær oppi. Det er det første vi skal gjøre. Har du lyst til å helle? Ok, da klipper jeg. Det er Margrethe få av meg, hun. Og vi ser. Oi. Her er det en til. Og Nora-Helene, jeg kan gi deg en. Du skjønner at egentlig så burde vi vært ute og plukket alle disse blåbærne selv. Men det fikk ikke vi gjort i år. Men det, når det kommer høst igjen, da må vi ut og plukke blåbær. Tømmer du oppi. Mamma, ja. Du klipper veldig lite. Klippte jeg litt lite hull? Ja. Her var det litt sånn gris. Og jeg tror jeg må tømme den siste så ikke vi får tomat. Jeg har klippt for lite hull, ja. Det var litt lite hull, det var vanskelig hele dette. Skal vi klippe større hull? Ja, større hull. Ja, jeg skal bare ta den ned. Skal vi se om vi får litt større hull her. Nå var det masse nå. Var det tomt? Det var jo tomt, jo. Det var helt tomt, det. Så er jo blåbær sånn når det begynner å tine, så blir det sånn sterk blåfarge her, ser du det? Griser vi litt. Ok. Nå skal vi se. Nora-Helene, jeg må nesten ha den skjeen tørr. Så
du skal få lov til å gjøre noe. For at det ikke skal bare bli sånn helt bløtt, så skal vi ha potetmel oppi. Så Nora Helene, nå skal du 2 teskjeer med potetmel. Hvor? Nå skal jeg og Margrethe blande inn. Skal du ta en til? Det var skikkelig langt. Ja, det er litt langt ned. Den var litt stor da. Sånn. Vi griser litt også. Så flott, Nora Helene. Da har vi blandet potetmel inn. Og så skal vi lage noe deilig oppå. Har du fått blandet? Dette blir så godt. Margrethe, der borte står det litt smør. Ja, det er ikke helt ferdig smeltet. Nei. Du skal få litt sukker. Kanskje du vil gå ned der også og kokulere litt? Skal vi gjøre det? Gå bort til deg, Margrethe. Og så skal vi se. Ja, da må vi skru ned den litt, den fisken, tror jeg. Sånn, flott, jenter. Nå har spinatet blitt litt bløtere. Ja. Når de rekker fra hverandre. Ja, men så bra. Da blir fiskesuppa ferdig, ja. Her, jenter. Her får dere litt sukker. Til å hjelpe her. Ja. Kan flott. Jeg også prøve? Ja. Ja. Det skal du. Da må du nesten komme litt til meg igjen, og så må du stå der. Så skal vi flytte, så du kan helle opp i... Litt, vi skal ha sukker og havregryn. Og alt det her står på nettstedet, så man kan lese det der. Tømmer du den oppi? Vi skal ha noen sånne helt til det blir tjukk rødt. Ja. Ja. Vi skal ha... Oi. Det går helt bra. Sånn. Det går ikke. Det her blir så godt, vet du. Det er supergod dessert. Oi. Vi tar en til bare, for nå er det smøret skulle vært smeltet helt først. Da. Vi får smelte litt mer etterpå og helle over, tror jeg. Nå tror jeg vi stopper her, Nora Helene. Greit. Reim og Grete, tar du den, og skal vi helle den over. Den du, er ikke ferdig. Og mens vi... Ja, vi får ikke helt den over. Dere får se det etterpå. Nå, mens vi gjør oss ferdig, skal dere få lov til å se på Arne. For nå er det tid for Arne-TV. Helge er den beste mann, og det er ingen som er som han. Du er den beste som jeg vet. Du er skikkelighet. Du, hei! Du har laget en ny sang, du. Ja, den handler om deg. Ja, men... Det er fordi jeg er så glad i deg. Arne... Nå skal hele verden ha vite hvor fin og flott du er! Det er noe... Blir du ikke glad? Ja, du, vi trenger å snakke sammen om noe. Du, det har jeg ikke tid til! Hvorfor ikke det? Vi er på TV! Vi må snakke sammen, fordi du har glemt noe. Det aner ikke jeg hva du... Jeg aner ikke hva du snakker om. Nå må vi snakke om noe helt annet. Nå må vi snakke om hvor du sover hen. På do. Nei, du sover ikke på do. Hvorfor mener du det? Der er du ryddig. Da vet du akkurat hva jeg snakker om. Hvorfor er du så sint? Fordi jeg har spurt deg om å rydde rommet ditt. Husker du det? Kanskje. Ja, og hva sa du da? Ja, da sa jeg ja! Er ikke jeg flink? Du sa ja. Du har sagt ja til meg 15 ganger. Du sa ja, det skal jeg gjøre. Er ikke jeg flink? Har du gjort det da? Ikke ennå. Nei, men nå får vi gjester snart, og du må rydde rommet ditt med en gang. Ja, det skal jeg gjøre! Kommer du til å gjøre det? Jeg har spurt deg veldig mange ganger nå, og du har sagt ja. Det er akkurat som en fortelling i Bibelen, det. Er det? Ja, det var faktisk en fortelling i Bibelen om 2 sønner. Og faren til dem spurte dem om å gjøre noe. Og den ene sa ja, akkurat sånn som du gjorde. Han var flink! Nei, han gjorde det ikke. Han gjorde ikke sånn som faren sa. Var ikke det litt dumt? Jo, kanskje. Han andre sa nei, men han gjorde det.
Hvem tror du faren ble mest glad for da? Han som gjorde det, kanskje? Ja. Kan du rydde rommet ditt? Jeg orker ikke! Jo, ja. Hva er det som er problemet? Jeg har ikke lyst. Hvorfor ikke det? Jeg liker ikke å være alene der alte. Jeg har spurt deg 15 ganger. Du kunne ikke sagt det før, da. Så kunne jeg hjulpet deg. Kan du? Ja. Hvis du hadde sagt det med en gang, at du ikke likte å være der oppe alene. Det skjønner jeg ikke helt hvorfor, men kan ikke vi gå og gjøre det sammen, da, så går det litt fortere. Unnskyld. Det er jeg veldig glad for at du sa. Da går vi og rydder opp, for nå har vi litt dårlig tid. Da må vi si ha det her. Ok. Skal bare synge en sang. Hæ? Nei. Helge er den beste i verden! Nå må vi gå, men han er kul! Nei, nå er ikke noe lyd. Hei! Ja, men nå er vi her da, Nora, på Nei, vi er på verkstedet igjen, men nå skal vi gjøre noe som er morsomt. Og musikk er morsomt. Kan du lage musikklyder? Liker du musikk? Du liker ikke musikk? Jo, du liker musikk! Ja, da er det jo bra at du er her. Men du må ikke slå på glass. Ikke så hardt. Ikke så hardt? Hva skjer da? Ja! Det må vi jo passe på at disse ikke gjør. Men vi skal jo slå på disse her. Hvorfor det? Fordi at ellers så kommer det ikke noe musikk. Hvis vi ikke slår, så kommer det ikke noe musikk. Men det skal vi prøve på da. Det som er litt rart her. Hvis du, se her er det to glass. Ja. Der er det mye vann. I all verden. Der er det mye vann, og der er det lite vann. Det er forskjellig lyd på de. Hvis jeg drikker litt av den. Hørte du det? Nå er det en annen lyd. Det betyr at hvis du heller opp i vann i glass, så blir det annerledes lyd. Skal vi prøve å helle opp i her da? Ja. Klarer du å slå? Hvis du snur den der litt sånn nå. Jeg tror det er litt sånn bedre med den tjukke. Hvis du gjør sånn. Ja, gjør sånn hele tiden. Og så heller vi oppi. Prøv det. Prøv å slå og slå. Det blir mørkere lyd. Hæ? Skal du se noe kult? Hør nå. Nå skal vi ta en lang lyd. Jeg bare rørte litt på den, og så... Tror du vi greier å spille en sang på disse her, da? Lise. Åja, kom igjen. Da var det litt for mye. Lise gikk til skolen. Lise. Ok, verst. Også begge to. En sang. All right. Pass på, ikke knuse de, fordi det blir Marianette. Men dette altså, kan du gjøre. Og du kan lage ditt eget orkester, og du kan ha så mange glass du vil. Men jeg tror kanskje det er lurt å spørre mamma og pappa først hva slags glass du får lov å bruke, tror du ikke det? Sånn at det... For ellers kan de knuse, og da blir mamma... Ja, og så er det noen glass som er dyrere enn andre. Noen koster bare 10 kroner, og andre koster kanskje mange hundre. Ja, 150 eller 140. 140, ja. Det er heller ikke noe særlig å knuse. Nei. Men det er rart. De dyreste glassene, de har finest lyd. Men. Finn fram noen glass, kanskje også kasseroller og kjeler. Og så kan du faktisk lage ditt eget orkester og band.
Og da blir jeg spent på å høre om du får det til, og kanskje lager en sang. Og jeg har hørt også at noen har gitt ut en plate med sånn glassmusikk. Lykke til med det! Nå skal vi høre på noen som virkelig kan spille og synge, og det er Oslo Soul Children. Og de skal synge Tiden går. Sitter vi her, vet du. Nå det altså tid for dagens tips. Og dagens tips i dag, det har Synnøve her. Hva det, Synnøve? Ikke flytte på den. Hva dagens tips, altså? Dagens tips, det amigos.as. Ja. Jep. Amigos.as. Det et nettsted, det ser vi. Det et nettsted? Ja. For det pleide å være et barneblad. Jeg vet ikke om det det enda. Du hadde barnebra Amigos da du var liten. Men jeg fikk på døra. Da fikk jeg sånne flotte gaver fra andre land. Ja. Det var veldig spennende. Nå ikke det bladet lenger, det det nettstedet. Og hva finner man der, Synnøve? Her finner man veldig mye rart. Det mest om arbeidet de har. Mm. Mest om arbeidet de har i de forskjellige land. Fordi dette Amigos hjelper barn med å hjelpe barn. Amigos hjelper barn til å hjelpe barn. Mm, hjelpe andre barn i verden. For eksempel, hvis du kan trykke på den, Nora-Helene. Her sånne fine små ikoner som du kan trykke på. Her. Kan vi ta på den filmen? Kan ikke se på film akkurat nå, men hvis du setter den, så liksom, folkene som ser på kan se det, hva som her. Så er det noen filmer der de viser hva det vi gjør her. Jo,
eksempel Amigos i Mali, da hjelper de barn i Mali. Åh, oh, så spennende! Det synes jeg var kjempespennende. Og jeg husker når du hadde blad, så lærte du masse om forskjellige land. Det sto masse om forskjellige land i det blad. Ja. Så fikk vi frimerker fra forskjellige spennende land som vi aldri har hørt om før. Men nå er det nettstedet, og hvis du har lyst til å se litt mer på det, så er det også amigos.as. AS. Da kan du gå inn der. Men du, nå er det tid for å se tilbake til laboratoriet. Og i laboratoriet nå, så skal vi få dagens bibelvers. Ja. Ok, folkens. Ok, folkens. Det vi har lært i dag, det er at vi kan ære Gud gjennom alt vi gjør, og gjennom å være den vi er. Og så kan vi ære Gud gjennom å ta de riktige valgene. Da har vi kommet fram til dagens bibelvers som vi skal lære oss utenat. Og det står i Markus 12, 30. I Markus 12, 30. Markus 12, 30, så kan dere slå det opp selv senere. Og der så står det at du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte og av hele din sjel. Av all din forstand og av all din kraft. Nå må vi ta det litt fortere. Ja, litt fortere. Klarer vi det? Ja. Ja. Jeg vet ikke om jeg klarer det, men jeg tror dere klarer det. Ja. Kom igjen. Klarer jeg? Ja. Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte og av hele din sjel, av all din forstand og av all din kraft. Vi må fortsette. Ja. Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte og av hele din sjel og av all din forstand og av all din styrke. Ja. Du skal elske din Gud av hele ditt hjerte. Ja, vi kan øve på det senere kanskje. Ja. Nå er det mat, skjønner du? Ja! Vet du hva? Det er, jeg kan hende særlig at det er litt lite, men den er sånn at den skal steke sånn at den bare blir litt brun. Og den er kjempegod med litt is til eller litt krem. Og så har vi fiskesuppe, og man må jo spise middagen før desserten. Men, dere griser litt. Ja, vi griser kanskje litt, Nora-Helene, gjorde vi det? Ja. Ja, men så er det bare det at man kan vaske etterpå, vaske hendene sine og rydde opp. Og det, er det som er viktigst er at det er gøy å lage mat sammen. Mm. Ja, det synes jeg, ja, det var veldig gøy. Dere griser ikke så mye som Nora, Helene og Helge. Nei, jeg synes at dere griser litt mer, Nora, Helene. Spruta det fælt. Ja. Ja, det, men det Helge, det trikset. Skal man gjøre det da? Egentlig ikke. Synes du ikke det? Det var litt mye gris. Men det var litt spennende. Ja, det da. Ja. Det er jo grunnen litt spennende da. Sånn er det jo på Barne-TV. Vi får lov til å prøve litt. Og Helge, han i verkstedet sitt, så prøver han ut mange spennende ting. I dag så har vi snakket om å ære Gud, og du sa jo dagens tema tidligere i dag. Ja, det var veldig bra. Og dere har kanskje lært nå at det å ære Gud, det er å bruke de gavene vi har fått til ære for han. Er det greit å si, eller Arne? Ja. Ja. Og så gjøre som han sier. Gjøre som han sier, da. Akkurat sånn jeg skulle rydde rommet. Ja, det kan jo være litt vanskelig også å rydde rommet noen ganger. Mm. Men han hjalp meg, han Helge da. Ja, Helge hjalp deg litt. Og det gjør Gud også. Ja. Fordi det å ære Gud og være sammen med han og gi han, gjøre alt det vi har fått av han, bruke kroppen vår og leve livet som han gir, det er også å være sammen med han. Det å være sammen med Gud og bruke de gavene vi har fått og takke han for det også. Og spise mat. Og spise mat. Mat må vi ha. Ja, det må vi ha. Ja, ikke sant?